bor over grind av Haldis mor Vesas. Du går fram til min yngste grind, og jeg går også fram til din. Innenfor den er hver av oss ensam, og det skal vi alltid bli. Aldri trenger seg lenger fram, var lova som gjaldt oss to. Enten vi møttes titt eller sjeldan, var møte, tillit og ro. Står du der ikke en dag jeg kommer, feller det meg lett å snu. Når jeg har stått litt og sett mot huset, og tenkt på at der bor du. Så lenge jeg vet du vil komme iblant, som nå over knastende grus, og smile glad når du ser meg stå her, skal jeg ha en heim i mitt hus.